Ok, han søver bare. Comatose night. Ok. Hey, give us something to bust our comrade out of jail. Er det en god idé? Jeg vil jo tro at en nøkkel hjelper. Men jeg vet ikke om det var en god idé. Shadow kan jo spille sånn. Oh my god. Jeg føler jeg må hjelpe han der. Det er så... Oh, jeg fikk tak på den, og så nesten den. Og så gjør sånn. Og så heal. Ok, vi har et sverd i stedet. Hvem andre trenger hjelp nå, da? Jeg er litt sånn usikker, faktisk. For det egget, det telles jo på den, ikke på den, sant? Oh my god, han har blitt en baby! Wow. Men ja. Hvem andre trenger hjelp? Jeg ser ikke noe andre. Vi drar opp til egget. Hvor er... Der er jeg, ok. Ja, jeg tror jeg kan fly ned her. Ok, the orphaned dragon. Oh, drage! Det funker jo greit. Heal a lizard. Help a lizard grow up to be the terror of a kingdom. Jeg vet ikke om det er lurt. Jeg føler de får meg til å gjøre ting som kanskje ikke er så smart. The baby lizard aspires to be a big strong dragon, but it's too mundane. Write something to give it magic. Magic? Oh. Kult. Oh, så liten og søt! She's a poison dragon. Give her something to imbue her with noxious poison breath. Okay. Noe giftig. Nå tenkte jeg en gang på en giftig potet i Minecraft. Men jeg vet ikke om det finnes... jeg må bare se om det finnes puffedfish. Puffin... Det er ikke puffin det heter. Det er fisken som er så giftig. Den som kan blæse seg opp. Ikke... Vær snill. Den er venn med deg, ok? Poison potato. Ok. Det funket faktisk. Oh my god, hva er det her for noe? Oh! Ikke spis puffen min, ok? Train your dragon, yay! Put a person in a cage who can oppose a poison dragon. Put a person in the cage who can oppose the poison dragon. Oppose, altså... Som kan... Slåss mot den? Eller som... Oppose. Jeg vet ikke helt. Jeg tenkte å ta et skeleton, men...
Evil... Wizard? Er det med... Det er så rart ut. Det er ikke sånn det skreves. Det er med en set, selvfølgelig. Ok, så han er ond. Puffin. Jeg vet ikke om han... Ok. Et... Who can pose? Knights, da? Oh. Det var en kul rustning. Ah, jeg synes... Han sprang bort! Ei! Dragen, hjelp meg! Ok, han ble redd for dragen, så... Who can oppose? Altså... Someone who deals with toxic materials can fight a poison dragon. Oh, ok. Jeg bare kaster bort han, fordi at... Så en... Scientist? Dude! Gå vekk! Nei, nei! Du! Kom tilbake, du skal i buret! Oh my god. A garbage man can fight. Oh, ja. Takk for at dere sier det sånn rett ut av meg, da. Ja. Sånn. Du kan være der, du også. Oh my god, jeg kan ikke røre på meg. Jeg er litt redd. Oh. Stakkars søppelmann! Jeg føler at spillet her blir bare mer og mer voldelig. Ja, hvem bryr seg? Continue! Men! Det er enda en ting her vi ikke har fått gjort. For han har vi hjulpet. Dem har vi hjulpet. Er det noen... Ikke noen på muren? Det er ikke noe mer her nede. Er det noen vi har misset, kanskje? Du har... Men... For han hjelper jo. Dem hjelper, hun hjelper. Dem der. Kan de ha blitt liksom misfornøyd med noe jeg har gjort, altså? Jeg vet ikke. Hallo? Og du, serving man. Skal jeg gjøre noe å servere, kanskje? Jeg vet ikke. Han hadde jo ikke noe spørsmål eller noe sånt der, da. Nei, vent. Gjør han en hamburger. Jeg vet ikke. Jeg lurer på om jeg må resette... greia liksom, fordi at de er ikke glad. Jeg tror det er dem i alle fall som ikke er glad. Der går man opp. Jeg har sendt meg her. Å, takk. Sånn. For deg har jeg hjulpet, sant? Ja. Ok, det var du, ja. For det... Det er ikke noe man skal gjøre her, liksom. Spade. Pick.
jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, rett og slett. Men vi finner det sikkert ut. Jeg tror ikke vi skulle hjelpe det orkene som står her helt i begynnelsen. Jeg vet ikke. Jeg får prøve å resette denne her delen, og så gjør det utenom opptak. For jeg orker ikke å spille inn mens jeg resetter hele greia og sånn der. Det blir for mye jobb, rett og slett. der har vi jo vært da. Går det an å gå igjennom her og så fære til en ny plass? Eller? Nei, for denne her plassen var jo inne i den grotta, selvfølgelig. Så da er det en eller annen ting... Vent. Ok, det var lost. Tydeligvis. De har det bare bra. Har det blitt mindre folk her? Nei, ok, de er jo svømme med haiene, ja. For det er bestandig en god idé. jeg vet ikke helt det, altså. For her, han har hjulpet, der går det ikke an å gå inn. Ok. Tror om vi skal ta off her hjem, tenkte jeg å si, hvordan kan man... Nei, ok. Jeg tror jeg må... Vent. Hva er det å trykke her? Åh! Hva er det for noe nytt? Sånn. Prestasjonen. Chillin with chili. Vet. Funket det da, Lily? Hei. Oh my god. Hjelp. Blitt. Hun blir bare mer og mer til stein, uansett hva jeg gjør. Se, oi! Det var ting som låst seg opp og greier. Nice, nice, nice. De oransje, de jeg har fullført. Det her er de jeg ikke har fullført, sant? Ja. Tror jeg, det er så spennende ut og sånn. Så ja, jeg føler jeg... Kanskje må gi hun lille noe og greier. Hun liker klovna. Hun er den eneste her i verden som liker klovna, tror jeg. Så han kan underholde henne. Hun liker også... slanger. Og den var veldig glad. Så bra! Jeg liker draga. Så vi har en drage her. Ikke spis noen, er du snill. så jeg tenker at dette blir den siste episoden for, fra Scribblenauts. I alle fall i selve serien. Jeg liker jo veldig godt dette spillet her, så det kan jo selvfølgelig hende at jeg legger ut en sånn tilfeldig video innimellom. Hvis jeg finner en plass som er veldig kul inne i spillet, eller noe sånt da. Men... Tingen er at jeg har alt for mange serier gående for tida, og jeg har veldig mye å gjøre. Og det er også litt det at jeg savner litt det å kunne ha litt variert innhold, så derfor tenker jeg å kutte ned på antall serier som jeg har samtidig, på et vis. Så det er derfor jeg har avsluttet Don't Starve og nå Scribblenauts. Og jeg har jo sagt ifra på forhånd at Scribblenauts blir en kort serie, men jeg har jo gått over en evig lang tid, fordi at... Jeg vet ikke, i begynnelsen hadde jeg litt problemer med å spille det inn. Jeg synes det var vanskelig å tenke på engelsk og skrive på engelsk samtidig som man snakket på norsk, og måtte tenke på norsk også, på et vis. Så, jeg vet ikke, men etter hvert så ordnet det seg, tenkte jeg å si det.
det ble faktisk veldig artig å spille. Så det var en del av meg som bare tenkte at, ja, men, å, kanskje skal jeg fortsette litt til, liksom. Kanskje, ja. Kanskje har det vært artig å fortsette, og så videre og videre. Hva var de røde vingene for noe, egentlig? For jeg tror ikke det var flaggmusvinger, for de var svart. Men hvis vi gjør... Oh, ups, unnskyld, drage! Gjør sånn. Og så... Rød. Yes. Sånn. Jeg har også lyst til å fly. Eller, har jeg lyst til å ri på dragen? Oh, yes. Oh, wow, han var skikkelig, skikkelig treg. Ui, se, Lily! Mens du blir til stein, så har jeg det artig å fly på en drage. Ørkenrotta, hysj! Hva snill, tenkte jeg å si. Så ja, jeg tenker at det blir mindre serier på kanalen min, men det gjør også at det blir mer variasjon, jeg får test mer spill. Litt sånn, det er mange spill jeg har lyst til å ordne serier til. Og ja, man kan ikke holde på med alt. Hele tiden, tenkte jeg å si. En serie må avsluttes en eller annen gang, tenker jeg. Og jeg elsker dragen her. Ja. Så, ja. Vi sier det sånn. Takk for at dere så på. Ha en fin dag videre. Ha det bra. Oi, jeg kommer ikke lenger. Ups.